Trine Hamran, hvordan reagerer du på nyhetene som har kommet fra Litauen i kveld? Jeg tenker at det er veldig gode nyheter som kommer ut nå. Jeg håper virkelig det stemmer. Frode Berg fortjener nå å komme fri og få lov å komme hjem til Kirkenes og til familien. Tør dere som er venner av Frode Berg å ta disse rapportene helt på alvor? Jeg ser at den litauiske nyhetskilden blir bedømt å være troverdig, og jeg tenker også at timingen så nært opp mot frigjøringsjubileet i Kirkenes neste uke 25. oktober passer inn med at det kan stemme. Jeg ser sånn at det er ingen grunn akkurat nå til å tenke at det ikke stemmer, men det er klart at det er jo hele tiden sånn at man tror det ikke helt før man ser det. Jeg håper likevel, og jeg tenker at det slettes ikke utroverdig at det her kan stemme. Var det en slik type løsning du og andre i Frode Bergs støtteapparat så for dere da han ble dømt for spionasje tidligere i år? Det var jo tidligere nevnt det her med spionutveksling og også mulig samarbeid med tredjeland. Men det er klart at det her scenarioet har jo hele tiden vært et mulig scenario, og det begynte jo også å bli spekulert i om at det kan være noe på gang. Det betyr jo i så fall at norske myndigheter har tatt det her på alvor og gjort en jobb som er god nok for å få Frode hjem. Hvis rapportene stemmer og Frode Berg kommer tilbake igjen til Norge, hva er det første du vil komme til å si til ham når du treffer ham igjen? Jeg vil jo selvfølgelig si velkommen hjem, Frode, og det tror jeg det er mange som vil være glad for at Frode får komme hjem. Og så vil jeg jo håpe for hans del og for familien sin del at de får en ro nå til å komme til hektene. Jeg tenker at de har vært i en nesten 2 år lang unntakstilstand og en kriseperiode, og at de alle er sliten og preget av det. Og så håper jeg jo også at han ikke blir tatt hånd om, kan du si, av sin oppdragsgiver, Norsk E-tjeneste, og at den begynner å prøve å legge lokk på ham når og hvis han ønsker å fortelle hele sin historie. Ja, for hvordan synes du norske myndigheters håndtering av denne saken etter at Frode Berg ble pågrepet i Moskva har vært? Det har jo gått for lang tid. Han har jo satt der for lenge. Det har jo vært for mye taushet om saken, og man har jo på et eller annet punkt tenkt at norske myndigheter har rett og slett enten ikke vilje nok, ydmykhet nok overfor Russland, eller de verktøyene som skal til. Man har jo for eksempel ikke hatt en russisk spion å bytte med selv. Det har jo selvfølgelig også skjedd ting i de her berømte kulissene, og hvis det stemmer det som kommer frem nå, så betyr det at noe har de fått til. Men jeg tenker fremdeles at det har gått for lang tid, og at de overordnet sett har tatt for lite ansvar for en norsk borger som de har sendt ut, som de har ansvar for, har gjort en tjeneste for etterretningstjenesten i Russland.